Språkbarrieren kan være et problem i en del klasserom, nemlig at læreren ikke snakker det samme språket som sine studenter eller elever. Denne tjenesten her skal kunne bryte ned språkbarrieren, og tjenesten den heter Translator og fra Microsoft. Går du på denne adressen, som translator.microsoft.com, så kommer du inn på denne websiden. Denne websiden skal både lærere og studenter bruke. Nå skal jeg vise hvordan man starter en samtale og oversetter den til hvilket som helst språk som studenten velger selv. Jeg går nå inn på denne siden og trykker på Start Conversation. Så må jeg logge meg inn på Microsoft-tjenesten, så da trykker jeg på Microsoft, og så logger jeg meg inn med min bruker i Office 365. Du kan også bruke Google hvis du har en Google-konto i stedet. Nå går du inn her, og så skriver du inn navnet ditt, og så velger du hvilket språk du skal snakke. Og i dette tilfellet skal jeg bruke norsk bokmål. Og nå trykker jeg på Start Conversation. Hvis det er første gangen du bruker tjenesten, så vil du få en veiviser som jeg nå hopper over, og så vil du også få et spørsmål om å tillate bruk av mikken, og det må du gjøre. Jeg trykker da på denne knappen, og som du ser oppe til venstre, så får jeg et spørsmål om å tillate at mikrofonen får brukes. Det er en forutsetning for at dette skal virke. Hei, dette er en test. Så er det noen spørsmål her. Skal mikken alltid være på? Og så er spørsmålet om jeg skal mute de andre som er i samtalen. Til å begynne med så velger jeg å mute de andre i samtalen. Den vil jeg ta opp igjen etterpå, når jeg vil at vi skal kommunisere sammen på forskjellige språk etterpå. Så nå trykker jeg på OK. Så må jeg informere mine studenter. Og nå tar jeg og kopierer denne linken som jeg går ut og gir mine studenter, slik at de skal kunne delta i samtalen. For brukeren blir det sånn at de skriver inn denne femsiffra koden, skriver inn navnet sitt, og så skriver de hvilket språk de ønsker at dette skal bli transkribert til. Så hvis jeg for eksempel vil oversette dette til slovakisk, så kan jeg oversette automatisk det jeg sier til slovakisk, eller engelsk, eller hvilket som helst annet språk. Og som du ser til høyre har jeg nå fått inn en del av mine studenter inn. Der står det også hvilket språk de får transkribert forelesningen direkte til. Dette er opp til hver enkelt student hvilket språk den ønsker. Og som du ser på skjermen, så kommer det opp på norsk hos meg, men hos studenten, der vil det komme opp på det språket de har valgt. Nå har jeg gått opp på dette tannhjulet, og så går jeg ned, og så unmuter jeg mine deltakere. Nå får kursdeltakerne mine en mulighet til enten å snakke inn en beskjed på sitt språk, eller de kan skrive inn en beskjed på sitt språk. La oss titte på skjermen om noen av deltakerne gjør det hos meg nå. Som du ser på skjermen nå, har Anna og Otto prøvd seg på å skrive inn ting. Det Anna har skrevet, det er blitt da oversatt til norsk automatisk for meg som har valgt norsk som språk. Og i teorien så kan vi nå sitte 10 stykker her som snakker 10 forskjellige språk og likevel kunne kommunisere oss imellom ved hjelp av denne tjenesten. Nå skal jeg vise hvordan du kan koble denne tjenesten opp mot mitt favorittnotatprogram, nemlig OneNote. Jeg går ned og så starter jeg OneNote. Og nå er det viktig at du starter den programvaren som heter OneNote Windows 10. For det kan godt hende at du har flere av denne programvaren på din datamaskin. Jeg trykker på OneNote Windows 10 og kommer inn i denne programvaren. Så går jeg inn på skillekortet Visning. Og lengst til høyre der ser du at du har en knapp som heter direkte tekster. Hvis jeg trykker på den nå, så må jeg gå tilbake til translatoren min, fordi jeg er interessert i denne koden på 5 bokstaver, og koden var jo KZUGQ, som er unik for denne ene samtalen jeg er i nå. Nå går jeg inn i OneNote, så skriver jeg inn koden, og så skriver jeg hvilket språk. Her har jeg mange språk å velge mellom. Jeg velger nå engelsk, og så trykker jeg på Join. Og det du vil se da er at det jeg sier på norsk automatisk oversettes til engelsk,
og kommer opp fortløpende i dette programmet. Og det blir altså sånn at hele forelesningen transkriberes til det språket jeg måtte ønske. Så forutsatt at studenten i klassen din kan lese sitt morsmål, så kan den følge med på undervisningen, selv om den skjer på norsk. Og jeg har også muligheten til å gå bort og trykke på pauseknappen. Hvis jeg trykker på pauseknappen, så kan jeg ta med meg deler av teksten og flytte den ut. Her oppe må jeg for eksempel velge ingen farge, og så velger jeg noe av teksten, og så kan jeg dra den teksten over i hovednotatene mine. Og så kan jeg trykke på resume igjen, og så fortsetter bare tekstingen videre. Og når forelesningen er helt ferdig, ja, da har jeg muligheten til å gå inn og få en side der hele forelesningen er automatisk transkribert til det språket jeg ønsket. Den finner du ved å gå bort og finne den nye fanen du har fått som heter Transcripts, trykke på den, og så vil du få inn en lenke der hele transkriberingen, alt som er sagt i den økten du har vært med på, vil være tilgjengelig. Fantastisk løsning der vi faktisk bryter ned språkbarrieren i undervisningen.